Da vi på tur igjen da. Larvik. Larvik neste. Det finnes et steinbrudd. Ja, det det. Bare for å lage en intro. Ja. Vi snart fremme for dit, for jeg skal til Hilde. Hilde Mio. Crested Gecko, og da skal vi få litt ny info, for det kan ikke bli mye. Jeg er dritstunga på Crested, altså. Ja, jeg gleder meg. Nada. Ikke noe, og jeg har ikke sett så mye av det heller. Det mye kule forskjellige farger og sånt har jeg sett på bilder, så dette her blir jævlig spennende, så bli... Vær her også. Ja, ja. Det blir nice. Så bli med oss. Bli med oss inn til Hilde. Se hva vi har. Jeg må gå og klatre i steinrestene. Egentlig? Ja, siden det var lov, egentlig. Ja, ikke sant? Så fra måneden det var lov, så var det Crested som var ting. Ja, det var vel egentlig det. Nå begynner vi å få litt dyr her. Vi ser jo, det jo en del der. Det litt forskjellig. Det jo en som viser deg rumpaen. Det litt kult da, for at disse her, de dyrene her, de er jo fremme. De gjemmer seg liksom ikke, det ikke inne i hjulet her, vel? Du ser dem litt grann, eller? Ja, noen gjør det. Andre litt mer redd. Har du den Crested-en som er si, mest morfer, eller den, den som du synes er powerhouse, da? Pinstriper heter den. Pinstriper? Harikun Pinstriper. Harikun Pinstriper. Ja, det okay. Den jeg liker best. Ok, hvor er den? Kan du ta den, eller? Ja. Det er... Dette er da Pinstripe. Ja, det er ryggen på den som du ser det på, da. Så du ser kanskje ikke på den vinkelen. Den er ikke så hypp på å vise den akkurat nå. Sånn, da skal jeg prøve å... Prøve å få taket. Ja, skikkelig... Der ser du ryggen, ja. Det er den raden som går ned over ryggen. På hver side. Det er sånne striper. Jeg så ikke det godt. Det er det som er forstått. Ja, og det ryggraden er på en måte to striker nedover. Ja. Det vel ikke egentlig en morf, men det det vi kaller et trite. Et trite? Ja. Og hva vil det si egentlig, trite? Det er forskjellige farger i... Altså, de har noe som heter kneecaps. Ok. Da ser det ut som de har på seg leggbeskyttere, egentlig. Det er så kult. Kallere enn de heter det, det er litt kult da. Ja, det derfor de heter det, tenker jeg. Så, ja, så... Trites er liksom på en måte, du har morfen, og så har du forskjellige fargene og mønstre, som vi sier at det er et trites. Ja, det er så, desto mer trites, desto bedre. Okay. Desto mer hvitt, desto bedre. Ok, ja. Og noe desto mer hvitt. Ja. Så, den, har du noe der som det masse hvitt på? Ja, det jo Lily White da, den kan jeg jo... Lily White, ja, cool. Den jo helt hvitt. Kult! Litt grann av gul på den, men den blir mer hvit når den blir større. Hvor er det vi kommer fra? Det også da, Pinstripe. Altså, det også Pinstripe. Hvor er hvilket den... Det er fra Ny-Kaledonia. Det en øy som ligger... Et stykke litt fra Australia, kan du se den her. Den har helt sånn krystallfine blå øyne. Er det bra, eller? Ja. Der også ser du stripa nedover ryggen. Ja, ikke sant. Så den har også noe som heter kod. Det den stripa du ser på der. Gøy. Det også et trite. Heftige greier da. Ja, dritkult, altså. Nå skal du filme bakken.
så är det. Du är så upptagen av dyr att du inte behöver stå i. Men liksom det som är lite det här den här är ganska fin störelse på. Ja. Så är det lite att ta i liksom. Börjar att bli vuxen den här. Ja, så ser du väldigt på nu har inte den så stort huvud, men det är om det liksom hvis de har större desto större huvud de har och desto bättre vill de kalla det dyret då. Det är då Kristen. Det är därför det heter Crested Gecko. Ja. I Sverige så kallar de det också för Eyelash Gecko för att de har ju öjelock. Inte ögonbryn eller inte öjelock, men de har såna vipper. Vipper, ja. Det är det jag skulle säga. Så det är Eyelash Gecko också. Froskerumpe. Ja, en liten frogbutt. Jag kommer igen och se på den. Och här är det vad för någon morfar detta här? Det är också en lille white. Det är en lille white. Mhm. Han är inte gamle karen då. Så han ska få bo upp i där till han till jag känner han är stor nog att få ett sånt. Han har också fin pinstripe. Lille white är liksom då kombinationen eller? Ja, det är egentligen utgångspunkten så är Lily White varit en genfel. Ja. Mm. Och sen börjar man avlida på. Ja. Men då måste du ha en Lily White och en vanlig. Du kan inte avla Lily White och Lily White. Det har de funnit att då får du inte avkom som är levedyktig. Ah, okej, okay. Det är spännande. Det är sånt samma med KPR. Vi har ju flera gener som inte kan paras med sig själv. Ja. Och andra typer gener i samma komplex då. Mm. Nej, de vet inte helt varför, men de har inte, så vitt jag vet, så har de inte fått någon som har överlevt. Och de blir ju helt kritvita, de avkomma som jag har sett bilder av. De blir helt kritvita? Det hade varit väldigt gøy att ha, men av etiska orsaker så har jag lyst att pröva heller. Ser du det? Det är samma. Ja, vi gick av till spider och sånt. Ja. Det är inte vits. Men den här har ju då inte någon hale, ikke sant? Så det är frog tail. Ja. Det kallte du den, men det ikke er alvor. Er det noe som detter deg, fordi er det sånn forsvarsmekanisme? Eller? Ja, det er en... Oi! Det her, ja. Det er hvis du for eksempel skal ta tak i dem, da. For eksempel, og de tror at du er et rådyr, så vifter de litt med halen, og så slipper de halen, så den blir liggende og riste på bakken. Sånn at det kanskje rådyret tar den i stedet for geckoen. Så da stikker den av gårde. Så det er en liten forskjell. Det är lite kedligt då när de först har mistat den så får de den inte tillbaka igen. Nej. Den har den gick det den vuxit ut igen. Det är lite kedligt. Mm. Väldigt kedligt att bruka upp Ja, då har du brukt upp ett liv liksom. Ja. Det är inte som det var. Han är väldigt svär. Nej, men det är inte svär. Nu ser han fet ut. Han sitter lite sån. Det är sjukt. Ja. Det är därför han kanske inte har med nå för han flyttar den äter han med sitt. Han har inte plats. Nej, han är bara snygg. Det är svär. Oj. Stockar han där mitt i hamnskiften. Så ser det ut. Jag ser ut porerna hos där, så ser du dag ut. Det är de radbräcka. Bräcka som är där. Ja, ser du det? Det är alltid så som ser om det är lite. Ja, men man måste spöra om det. Är det här gutt eller inte? Men det är inte så lätt att se när det är små. Den här är ju mitt i hanske, så ser den ut mitt. Ja, han är ju inte pen akkurat nu. Men... men den vanliga så är lite sån blå och gul farge, eller? Han är gul och svart. Gul och svart, ja.
ser litt på nesa, kanskje. Ville du anbefalt nybegynnere for eksempel å begynne med Crested? Er det en... Ja, absolutt. Ja. Det, de er ikke så krevende til. De skal liksom bare ha romtemperatur og fuktighet. Så skal vi jo helst gi de ordentlig mat da. Ikke sånn gelé-sjokk og sånn. Ikke det hele tiden? Nei. Så ordentlig mat er det insekter? Og... Ja, gjerne litt insekter, og så fullverdig Pangea og... Eller rapashi. Det er forskjellige typer, ja. Men jeg bruker jo som regel de da. Du må passe på at det er det de trenger. Ja, og du hadde en holdback til bak deg, ja. Som vi kunne se. Han var litt livig. Det er litt kult. Og det er litt kult når du har holdback som du har produsert og beholdt dem, og den begynner å bli store. Det er dritkult. Eller? Krampus. Krampus. Ja. Krampus, er ikke det han som er motsatt av julenissen? Det vet jeg ikke, men han er i hvert fall fra en serie som ungene mine ser på, som Daidalos. Ja, så det er Krampus. Det er jo barnet den første jeg har. Den, ikke sant? Ja. Og er det første kullet ditt selv, eller? Nei, det er andre. Andre kullet? Ja, det er det. Og dette er altså en pinstripe? Så han er født i 1900. Dette er en pinstripe? Ja, det er en full pinstripe. En full pinstripe. Med kvod på den ene siden. Jeg synes han er fin, og så er det jo litt sånn trick-color. Tre farger. Nå ser det ikke så veldig godt da, for nå er det fire down. Men han har tre farger i seg. Du sier fire down og fire down, hva betyr det? Altså, de er mye sterkere i farven når de er fired up. Ja, da ser du hvor fine de egentlig er. Er de hissige da, eller er de... Nei, da er det bare det at det er enten at... Det er bare paringssesong, eller? De blir av fuktighet også. Ja, ok. Hvis du har for eksempel akkurat sprayet av bure... Det er sånn at fired up og fired down, hvis du sånn på dag. Ja. Ja. Nei, da. Jeg har Nala og greier på disse her. Plutselig, så han kan plutselig bli fired up når jeg holder den opp. Det er jo... Sånn som de sier med kameleoner, at de bytter farger, men de gjør det ikke. De er bare sterkere i fargen innimellom. Sånn, samme med de. Det er samme med de, ok. Det er i hvert fall det jeg lærte om kameleoner. At de bytter ikke farger, sånn som jeg alltid har hørt. Men... Litt sånn. Men fremmer i forhold til målsen av de fargerne de har. Da ser du også at han er gutt da, for han har jo pung. Han har pung? Ja. Oi, nei. Det var lykkelig på, du. Men du også begynner å snakke om pung igjen. Ja. Nei, nei. Der, på grensa. Nå har du faen av hva. Det vil jeg ikke. Hallo. Det er sånn tid til filming, da vil ikke jeg være med. Vet du hva, jeg tror faktisk jeg fikk faktisk med pungen før han stakk. Sånn, så er det, ikke sant, for disse her spiser grøt og sånne type ting, er det en mulighet på å prøve å mate en og se sin spise, for eksempel? Mhm, det kan man godt gjøre.
Nå har vi vært hos Hilde. Tusen takk for oss. Det har vært helt kongen. Ja, kjempehyggelig. Veldig spennende å lære om gekkoer. Ja, vet du hva? Det vi hadde en nada peiling på. Ikke helt tatt. Så kult å se og se variasjonene og hvordan de ser. Hvis dere har noen spørsmål til Hilde, hvis dere har lyst til å følge med på hva hun gjør og sånne ting, så ta kontakt på Veldregekkos på Instagram. Facebook, samme. Ja, Hilde Mio. Hilde Mio. Ja, så det var det. Facebook, Instagram, det var det kom. Og så på oss. Vi er tilbake. Vi er, nå er vi i gang igjen. Ikke sant? Så, og vi har jo da reptilprat og podcasten vår. Så, det er Anna Rolstad. Så følg med på oss der sånn, Anna Rolstad. Og mye, mye kule gjester. Så er det noen tips og råd til hvem vi skal ha med neste gang, eller en gang senere? Norsk Retiro er... Hotmail, gmail.com. Norsk Retiro @gmail.com. Takk for oss. Ha det.